Fy faen! Dette her er bare helt magisk. Alle opp på bordene, den stemninga her gjør meg gal. Jeger, bom og leder, hosen, langrenn, ski med ridesal. Solen steker her og alle klikker etter DJ Dan. Øl, øl, øl på afterski. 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 Hei! Sjekk nå! Skal dra en Indy 360 Ollie kickspin med krogymsevist med bannabrettet til Kjetil!